Velkommen til Akershus Traktor avdeling Hamar. Vi leverer det meste av redskap innen entreprenørdrift og landbruk og jordbruksdrift. Vi har jo selvsagt Valtra-traktoren, da, som vi er veldig stolte av å ha. Kunden er opptatt av den servicegraden som vi yder. Det er det som blir hevdet hver gang de skal handle noe nytt utstyr, så er de fornøyd med servicen. Jeg tror det er en plass i mellom 500 og 600 nye Valtraer. Har jeg nok solgt i tida mi, så folk er stort sett fornøyd. Nei, da skal vi ut på en jobb hos en kunde. Bytte en viftreim som har røket. Egentlig noe av det jeg liker best med denne jobben her, er å kunne komme seg litt ut og få prøvd seg litt. Ikke minst når de er veldig fornøyde med at du har reparert utstyret dem, så gir det litt ekstra glede når du ser dem setter seg opp i hytta med et smil og får starta, liksom. Så det betyr mye for kunden at den vet at den får hjelp til enhver tid. Her har vi jo butikken vår. Nå har vi jo vært her i snart 10 år, så vi har jo produkter som vi selger mye av. Jeg tror ikke du finner noen bedrift som det er bedre arbeidsmiljø akkurat her på Hamar. Det tror jeg ikke. I dag så er vi 14 ansatte, 3 selgere, 1 verksmester og 8 mekanikere. Og så har vi 2 lærlinger.